Jeg heter Hanne Greger. Jeg er barnepsykiater og førsteamanuensis ved RKBU Midt-Norge. Jeg har sammen med tre andre forskere sett på bruken av medikamentet metformin i svangerskapet. Vi ville finne ut om dette kunne påvirke det kommende barnets kognitive funksjoner. Vi tenker at denne studien vil være viktig for alle som jobber med barns og gravides helse, og derfor så vil jeg fortelle litt mer om det. Metformin er et godt kjent medikament som gjennom flere tiår har vært brukt over hele verden til behandling av diabetes, også i svangerskapet. Og det har vært regnet som trygt å bruke med hensyn til fosterets utvikling. De siste tiårene har det også blitt stadig mer brukt av kvinner med en tilstand som heter polycystisk ovariesyndrom, PCOS. PCOS er blant de vanligste hormonforstyrrelsene blant unge kvinner. Det kan blant annet medføre vansker med å bli gravid, og det er funnet sammenheng mellom PCOS og en del svangerskapskomplikasjoner. Som for eksempel for tidlig fødsel, svangerskapsdiabetes, svangerskapsforgiftning og babyer som er for små i forhold til svangerskapslengden, såkalte SGA-barn. Derfor er det viktig at vi tilbyr god og riktig behandling til gravide med PCOS. Vår artikkel tar utgangspunkt i en tidligere studie av gravide kvinner med PCOS. I denne hovedstudien så fikk noen deltakere metformin, og noen fikk placebo. Denne studien viste at bruk av metformin i svangerskapet ga redusert forekomst av for tidlig fødsel og spontanaborter. Samtidig så viste en undersøkelse av barna av de mødrene som fikk metformin, at de hadde større hodeomkrets både ved uke 32 i svangerskapet og ved fødsel. I tillegg så viste en senere undersøkelse av disse barna at de som ble eksponert for metformin i svangerskapet, de hadde høyere BMI ved 4 og 8 års alder, og det var en økt forekomst av fedme blant de barna. Det er kjent at hodeomkrets har sammenheng med kognitiv funksjon. På bakgrunn av det her, så ønsket vi å se om det var en sammenheng mellom metformineksponering i svangerskapet og senere kognitiv funksjon. Dette har så langt vi vet ikke tidligere blitt undersøkt i langtidsstudier. IQ er et mål på kognitiv funksjon, og det er et definert gjennomsnitt i befolkningen på 100. Det vi kaller redusert kognitiv funksjon er definert som score 2 standardavvik under gjennomsnittet, det vil si en score under 70. En IQ-score mellom 70 og 85 regnes som i nedre normalområde, og det kan medføre noen vansker i daglig fungering. I denne studien så ønsket vi å undersøke barna til de mødrene som deltok i hovedstudien, og alle barna ble invitert til å delta. Totalt så var det 93 barn som ble med i studien. I gjennomsnitt så var de 7,7 år gamle. Alle barna i denne studien gjennomgikk kognitiv evnetesting. Slike tester måler språklig forståelse, arbeidstempo, problemløsning og hukommelse blant annet. Vi brukte testene VIPSI til dem under 6 år og VISC-4 til dem som var over 6 år. Disse testene regnes blant de beste til å utrede kognitiv fungering blant barn og brukes til utredning i førstelinjetjenesten i kommunene og i barne- og ungdomspsykiatrien til utredning av barn. Når vi sammenlignet de barna som hadde vært eksponert for metformin i svangerskapet med dem som hadde vært eksponert for placebo, så fant vi at det ikke var noen forskjell i gjennomsnittlig IQ. Det var heller ingen av barna som skåret under 70 i IQ. Imidlertid så må vi fortelle at vi fant en forskjell mellom disse gruppene. Det var flere i metformin-gruppa med en IQ-score i nedre normalområde, 9 barn mot 1 barn i placebo-gruppa. Dette ble bekreftet i de statistiske analysene som vi gjorde. Vi var litt overrasket over dette funnet. Det var et uventet funn. Samtidig så må vi være veldig varsomme med å tolke dette resultatet uten å ha flere data. Og det lave antallet barn i hver gruppe gjør at vi ikke kan konkludere sikkert på bakgrunn av denne ene studien. Vi finner altså ikke holdepunkt for at bruk av metformin i svangerskapet påvirker barnets kognitive funksjon, men vi vil si at det er nødvendig med mer forskning på dette området. Vi tenker at resultatene fra denne studien vår og de funnene vi fant i første omgang er viktig å vite om for fastleger, gynekologer, barnepsykiatere og barneleger, og at forskere i dette fagfeltet fortsetter å studere bruken av metformin i svangerskapet.